Fibex Solution S-Fix, det er da siste skrik innen 15-36 kilo stoler. Den har ikke jeg sett live selv en gang, så jeg gleder meg veldig. Jeg har bare lest om den. Kan du klippe litt på filmen? Se her, vet du, dette ser veldig bra ut. Her har vi skikkelig sidekollisjonsstøtte, som du da monterer ut mot døra. Du har veldig god lufting i sedet her, veldig godt polstret, så den er god og myk å sitte i. Den er faktisk ganske smal. Selv om du har veldig mye plass til barnet, så takker stolen så mye plass i selve bilen. Du kan montere den med og uten ISOFIX. Den har 12 forskjellige innstillinger på høyden. Veldig god og tett hodestøtte, så de, når de sovner så ligger de veldig bra. Og så har han da den som alle Cybex-stoler har da, med den justerbare nakkestøtta. Sånn at du kan justere den etter hva de liker å... Hvordan de liker å ha hodet. Det er jo en strålende stol. Da prøver vi å betale med Vipps. Her, ja. Vi er en del forskjellige som jobber på Bybanen, og en av de som jobber her, han har en bil som det står janteigen.com på. Hallo, Steinar! Hallo, det er lett å bli revet med det du har Teigen i bakgrunnen her. Hva tenkte du på? Du, da må du fortelle, for du kjenner Jan Teigen, stemmer ikke det? Jo, jeg kjenner han og har vært så heldig og besøkt han og bodde hos han. Det stemmer. Men det store nå for tiden, det er faktisk Teigen-museum. Oi! Det første Teigen-museum som er åpnet. Hvor ligger det? Det ligger i Arendal, eller rett og slett Froland, rett ved flyplassen. Ved Arendal har jo flyplass, så der ligger det ved nærheten av Gullknapp, sånn at det er lett framkommelighet for alle som skal reise inn og utlandet. Stilig. Hva er din yndlingssang av Jahn Teigen? Queen of all Queen. Men sensasjon, den er jo... Den skrev han da Sara ble født, så det skjønner jo alle som har vært så heldige for barn, at det er jo en sensasjon. Ja, det er det. Ja. Medela Starter Kit. Perfekt for deg som pumper og ammer. Vi gir bort to stykk. Et på Facebook og et på YouTube. Så da er det bare å legge igjen en kommentar under filmen hvis du har lyst til å vinne den. Lykke til!